Ja, rundt det. Jeg var vel veganer nesten et år. Du var veganer et år, ja. Interessant. 10 måneder kanskje, nesten et år. Så hadde jeg en kjæreste som var, hun var vegetarianer og veganer, og så bare ble det sånn. Mm. For å gjøre det samme med henne? Eller nei, var du nysgjerrig på det? Ja, først det, og så bare var jeg nysgjerrig på det, og så testet jeg det. Mm. Men så husker jeg, det var en sånn indre sånn kall inni meg, som sa liksom, du mangler noe. Mm. Sånn primalt kall inni meg. Mm. Akkurat som det var et sånt sort hull som ikke var fylt. Mm. Og så ble det slutt med henne. Og så gikk jeg og kjøpte meg en biff. Make-up-biff. Ja. Ja. Og så husker jeg at det bare, jeg fikk livsgnisten tilbake. Wow. Og det her er ikke noe jeg sier bare for å liksom lage show. Jeg husker det liksom bare sånn her. Barometer gikk fra liksom 60 til 100%. Mm. Ja. Både den påkjenningen av å være i brudd og å få den kjøttoppturen, det er jo sikkert en dobbeltbust der da, i det. Ja, men jeg vet ikke, det var noe liksom isolert med det kjøttet. Ja, ja. Interessant. Og bare, ja, og det jeg har vært gjennom det da. Og det var det liksom både på grunn av måten factory farming blir gjort og hele pakka, ikke sant? Bare sånn, jeg var disgust av hele greia. Og det var også det at jeg var liksom blind på, du vet hvor kraftig dokumentarer kan være. Ja. Du blir liksom, du kan bli trollbundet av å se en dokumentar. Historiefortelling er jo sykt kraftig. Så hvis det er noen som har laget en bra dokumentar, så sånn der Game Changers. Mm. Den kommer til å fucke opp så sykt mange som går veganer nå. Jeg snakker med masse ernæringsfysiologer, de sier Game Changers er liksom worst case. Altså, jeg var veganer i en periode der jeg ikke drev med toppidrett. Mm. Og da på en måte, det de gikk utover var bare livsgnister. Mm. Og det, kanskje jeg så litt pale ut i ansiktet, jeg vet ikke. Men, og kanskje jeg ikke fikk så mye gains på styrketreninger, et eller annet, jeg vet ikke. Men når du driver med for eksempel ultraløping, da, det er mange veganere som driver med ultraløping og gjør det bra. Ja. Men det er ikke alle som er laget for det. Mm. Så, og spesielt ikke når du mikser det med toppidrett. Mm. Du pounder kroppen flere timer om dagen. Det siste du må gjøre er å restrikte deg med kalorier. Mm. Og det er liksom det som skjer med når du er veganer, at det er vanskelig å få i deg nok. Det handler ikke om at det ikke er kjøtt. Det handler om at det ikke er nok kalorier. Ja. Og du må være smart for å få i de kaloriene, og også liksom makroen. Å få i deg nok proteiner, selvfølgelig det er en greie, men alle som er veganer og fikser det, det er ikke noe stress å få i seg nok proteiner, spesielt ikke når du løper. Liksom. Men det er mest det der med kaloriene. Mm.